En lapp, hva er det du skal hente? Jeg må bare innrømme at den her... har jeg... Den her, dette antrekket her, har jeg... brukte jeg i helgen. Og idioten meg greide å... legge igjen den der... frakken din. Hvor har du brukt i helgen? Jeg gikk da... tok på meg det antrekket ditt, så det er... ikke her lenger. Hva var det dette her var? Det var en grå flanellsbuksedress, buksejakke, og så var det en sort drakt med skjørt og jakke. Ja, nettopp. Det er den der de har slitt med å få de der sedflekkene på, er det det? Nei, må du gi det. Ja, for det var en vi skulle rense i en ekstra dag, fordi nei. At det var... Nei, det er helt ordinært. Men går det ikke an å finne du de fra lappen? Jo, men det er det, 585. Ja. Herregud, det kan da ikke være så vanskelig å finne. Nei, men du vet, sånne sedflekker er utrolig vanskelig å få. Ja, men jeg har ikke direkte noen flekker på dette. Den frakken er mest sannsynlig hos en dame jeg ble med. Hjem, så hva vi gjør nå? Dressen da. Dressen er jo, den er vel så vidt jeg vet hjemme hos meg. Det blir fort litt sånn trøbbel med litt eldre folk som leverer en ting og sånne ting. Du ser, nå er det mye rot her allerede, så bare sånn tur. Hvorfor er det mye rot? Fordi at enten så kommer de tilbake, og så er det enten dæve, eller så er det, husker ikke om det har levert en duk eller bukser eller skjorte. Det var det verste jeg har hørt, du kan ikke stå og si sånt. Nei, du er sikker på at du kommer etter dette her om en uke? Du er slett ikke senil i det hele tatt. Nei, hvor gammel er du, la oss spørre om det? Nei, det får du selv til det frekkeste jeg har hørt bak en disk. Jeg skjønner at du vil ha igjen dressen din og frakken din, men dette var dyre ting, eller? Altså, det... ja, dressen koster 7000 kroner. Hvor mye? 7000 i kanaledress. Svarte. Her har jeg jobbet på huset i Pina død siden CC startet. Og jobber fremdeles, og så skal du stå her og spørre meg om jeg er senil. Det er det du... jo, det er det du gjør. For det er jo tabu for deg. Du har mistet jobben nå, vet du. Kommer du ut av denne jobben i morgen, så er du et mirakel. Så du er vringen, altså... Nei, det er du som er vanskelig helt i starten. Jeg har aldri blitt spurt om alder for å få lov å levere en operenseri. Det er jo